Hei, jeg heter Rune Minde og er prest i Austrheim og Feie kirkerier, så langt vest i Norge som du kan komme. Det er meg som skal ha ord for natta denne veka her. Og i kveld har jeg lyst å fortelle om en hendelse eller noe som skjedde med meg, som har fulgt meg store deler av min prestetid. Jeg var leder for en stor ungdomsfestival, Ten Misjonsfestivalen på Sørlandet. Og dette året var det en del kamerunesiske jenter som var der, og vi hadde et misjonsprosjekt til Kamerun. Da måtte vi la oss flette med sånne tette pariserflettinger. Og jeg hadde avtalt med lederne at dersom de samlet inn 500 kroner til prosjektet, så skulle jeg også la meg flette. Dette greide de å få til like før jeg skulle lede den avsluttende nattverdgudstjenesten. Og jeg sette meg til og ble flettet tett. Og det var jo nærmest hudfletting på toppen, som du ser. Der er det ikke så mye. Litt mer var det kanskje da. Men i alle fall så gjorde jeg seg flit og flettet meg ferdig. Men når jeg så hvordan jeg så ut, og jeg tenkte, nå skal jeg være prest og lede en nattverdgudstjeneste som avslutning på en flott festival, da møste jeg fullstendig mot det. Jeg husker jeg grein mine modige tårer på vei opp mot møteteltet og tenkte, jeg må i alle fall først gå inn og la de få se meg før jeg stiller i prestekli. Det gjorde jeg, og hele teltet knakk jo sammen i latter over denne forskrudde presten. Og jeg prøvde å summe meg litt, og så tok jeg på meg presteklærne og kom ut, og så sa jeg at en ting er jeg glad for, og det er at jeg nå står framfor dere og ikke en vanlig kirkelig. Det skjedde noe veldig merkelig da, for jeg sette ord litt på hvordan jeg følte meg, at jeg kjente meg ganske utenfor, og at jeg nå kanskje ødela veldig mye. Men det førte til at det ble en atmosfære av solidaritet, og av at vi er på samme lag. Og alle som jeg møter senere, som har vært på den festivalen, husker akkurat den hendelsen. Og jeg tenker på Paulus sier, når jeg er svak, da er jeg sterk. Jeg vil rose meg av min svakhet, for da kommer Kristus bedre til syne. Jeg har lyst til å synge en liten sang som avslutning. Som når et barn kommer hjem om kvelden og møtes av en kjærlig far. Slik var det for meg å komme til Gud. Jeg kjente at her hørte jeg hjemme. Der var en plass i Guds store rom, en plass som lenge ventet meg. Og jeg kjente at her hører jeg hjemme. Jeg får være et barn i Guds hjem. Herren vær med deg. Herren velsigne deg og vare deg. Herren la sitt åndelighet lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.